I dag tenkte jeg skulle finne ut hvor mange høydemeter jeg klarer å få på sykkelen før han pakker for seg. Hensikten her er mest mulig artig og minst mulig sliten, så derfor så kjører jeg nå på maks hjelp i det som da er RS pluss modus. Jeg kravler grusveia opp og skal ha det artig på skogsstia ned. Og så er spørsmålet hvor mange høydemeter klarer jeg å få til. Løypa som jeg prøver nå, den er ca. 290 høydemeter og rundt 6 kilometer lang. Da har jeg snart kommet opp på første runde. Det står 84% igjen på batteriet. Det har stått som en stund, så kan tenke oss at den ser 83 snart. Total stigning på 284 meter. Så det var første tur ned. 288 høydemeter. Og jeg har 83% igjen på batteriet. Da skal du holde i 5 runder, da. Det er spennende å se om det er tilfellet. Da har jeg akkurat kommet ned på 75%. Og jeg har tilbakelagt 416 høydemeter. Hvis dette er lineært, så snakker vi jo faktisk om 1600 høydemeter før sykkelen takker for seg. Det er ikke sikkert at dette her er lineært, og så er det jo litt avhengig av hva slags assistanse du gir motoren, og hvor mye vekt som faktisk sitter på sykkelen, eller såkalt systemvekt, altså person, sykkel og eventuell oppakning. Jeg har regnet ut at jeg og sykkelen og sekken min veier rundt en 120 kilo her, så det er en relativt stor masse som skal opp fjellsida her. Da nærmer jeg meg toppen på runde nummer 2. Jeg har akkurat bikket ned på 66% igjen av batteriet. Og det står 559 meters total stigning. Så godt i rute, men det virker som om batteriet tapper litt mer når det kommer ned i prosent. Da gjør vi oss klar for en ny runde nedover. Tredje gang. Har faktisk aldri syklet opp den bakken her 3 ganger på samme treningsøkt eller sykkeltur noen gang. Så det er jo skikkelig spennende. Merker jo at
Jeg må bidra litt, men hadde jo aldri klart dette her uten elsykkel. Nå ligger han på 51%. Tenkte jeg skulle sjekke hvor mye som er igjen etter. Der var man nede på 50%. 50% og 792 høydemeter. Så sier ca. 800 da, ganger med 2, 1600 høydemeter. Det var vel sånn cirka det jeg lå på når han var på 75% også. Forrige gang jeg rundet toppen her, så var jeg på 66%. Nå runder jeg toppen med 47%. Og 847 høydemeter. Da nærmer jeg meg toppen for 4. gang. Jeg har akkurat tippet 27%. Og total stigning er 1125 meter. Da har jeg rundet ned til 25%. Jeg er i ferd med å ta min 5. runde. Og jeg har klatret 1143 meter. Så det vil si det at han er nok litt unna 1600 høydemeter til slutt. Kan være at jeg går tom før jeg kommer helt opp, men det blir jo spennende å se nå. Da er jeg nede på 20%. Kom det et rødt indikatorlys på styret mitt her. Da jobber jeg opp den siste bakken igjen for 5. gang. Jeg har 11% igjen. Det lyset som jeg sa var rødt i stad, eller oransje, det har nå gått over til å blinke. Fordi at der gikk jeg unna 10%, eller jeg kom ned på 10%. Ute ifra tallet som dukker opp på Garminen nå, så virker det nesten som om sykkelen har begynt å redusere kapasiteten ut. Her har jeg ligget på 50-60% assistanse. Nå er batteriet nede på 8%, og han låser ikke ut mer enn rundt 40%. Så det er nok en
viss effekt av at batteriet begynner å gå tomt. Jeg kommer meg nok opp den siste runden her nå, men nå begynner det å bli rimelig tomt både i sykkel og i gubben som sitter på. Nå er vi fremdeles på full assistanse her. 6% igjen på batteriet. Men han har ikke lyst til å gi oss mer enn 20 til, ja, oppi nå ser jeg 40-tallet faktisk. Men nede i 5%. Det er nok noen skarve kilometer igjen her hvis jeg hadde prøvd, men jeg ser ikke noe poeng i å trekke den stort lenger ut enn det jeg holder på med nå. Nå er det mer eller mindre en tung stisykkel. Jeg kommer meg opp til den siste kneika her på. Det er fremdeles litt strøm igjen. 5%. Ikke spesielt utbyttbar. Jeg ender på 1412 høydemeter, og det må vi vel kunne kalle for godkjent.